Det virket nesten som om jeg kunne spilt I 32 uker uten å score I dag. Så jeg var litt sånn nesten I hele dag, men jeg veldig fornøyd med hvordan vi så ut I dag. Det sånn vi skal se ut når vi spiller fotball. Jeg har ekstremt mye ballpossession, god bevegelse, vi styrer store deler av kampen, I hvert fall I andre gang. Så steg I riktig retning, jeg fornøyd. Du fornøyd, ja. Men avslutning nå? Ja, men du må ikke glemme at vi har lagt om stilen totalt. Dette så unorsk som det går med forrige. Så dette kommer til å ta tid, men allerede nå så de tre siste kampene synes jeg at vi har tatt veldig store steg. Og gutta selv merker det at de begynner å tro på det, og det viktig for meg. Ja, da det bare to måneder da. Ja, det kommer resultatene. Du må ikke stresse nå. Ja, det.